Først starte med å takke for spesielt støtten fra KrF og Fremskrittspartiet på vel om lag 17 forslag i innstillingen på en bedre pasientsikkerhet og kvalitet i helsetjenesten. Dette er et viktig tema som heldigvis har fått økende oppmerksomhet. Høyre fremmet et tilsvarende helhetlig forslag tilbake i 2009. Det fikk den gangen ikke den samme mottakelsen. Etter det har ikke minst pårørende innenfor helsevesenet som har opplevd å miste sine nærmeste, skapt veldig stor oppmerksomhet om dette temaet. Og jeg vil også gi ros til helseministeren som har tatt fatt i dette, satt i gang kampanjer og ikke minst gitt beskjed om at regjeringen jobber nå med en egen stortingsmelding om dette som skal komme til høsten, og det ser Høyre fram til. Når Høyre likevel fremmer dette forslaget, så er det fordi at vi mener at det er enkelte tiltak som kan gjennomføres nå. Vi mener at det er enkelte tiltak som det skapes debatt rundt, som det er viktig å ha en debatt rundt. Men det er ikke heller til å se vekk fra at når vi fremmer dette forslaget nå, så er det med stort håp om at regjeringen vil plukke fritt fra dette forslaget, sånn at vi kjenner igjen noen av de som kommer i stortingsmeldingen til høsten. Det er opposisjonens mest effektive måte til å påvirke politikken på. Når en møter dette spørsmålet, så er det ikke mulig å bare komme med et enkelt svar, en enkelt løsning. Det er nettopp den helhetlige tilnærmingen som er nødvendig. Selv om det her er 17 forslag, så er det likevel 3 områder som jeg mener det er helt overordnet viktig å gjøre noe med. Det er å få en mer balansert ledelse, det er å få på plass bedre kvalitetssikringssystemer, og så er det å skape en lærende kultur. Og det er ikke mulig å bare trekke ut ett av disse områdene og tro at en kan nå målene om en bedre pasientsikkerhet og bedre kvalitet. En er nødt til å jobbe med alle disse 3 overordnede strategiene samtidig og inkludert. Og derfor er det også riktig at en får en helhetlig stortingsmelding om dette. Helsetjenesten har mye å lære fra andre områder i samfunnet på dette området. I Norge er det naturlig å se til petroleumsnæringen, som har jobbet med dette systematisk i veldig mange år med veldig gode resultater. En har tilsvarende mulighet til å lære fra luftfarten. Det er ikke tid til å omtale alle disse 17 forslagene i et innlegg, men jeg vil likevel komme innom på noen forslag under hvert område. Balansert ledelse handler jo om at ledelsen sin oppmerksomhet skal være like stor, og helst større, om kvalitet og pasientsikkerhet som på økonomistyring. Og da mener vi at det er riktig at Stortinget starter med seg selv, fordi også Stortingets diskusjon om helsevesenet gjennom statsbudsjettet er i veldig stor grad preget av de økonomiske rammebetingelsene, og ikke om resultater og sikkerhet. Derfor så bør en etter modell fra personvern-stortingsmeldingen etablere en egen pasientsikkerhetsstortingsmelding som tar opp i seg både Helsetilsynet sine landsomfattende tilsyn og pasientombudene sitt arbeid, gjennom at en dermed får en årlig stortingsmelding og debatt om statusen når det gjelder pasientsikkerhet. Dermed vil også Stortinget vise, som øverste organ, at vi vektlegger dette like mye som de årlige budsjettene. Når det gjelder system, så vil det være behov for å få på plass mer nasjonal styring knyttet til bedre internkontrollsystemer og et krav om ISO-sertifisering, som en har i andre områder i samfunnet, og det skulle bare mangle at en ikke hadde dette på helseområdet, der det er så stor grad av høyrisikoaktivitet som foregår. Når det gjelder kultur, så er det jo forunderlig egentlig at en del av samfunnet vårt som i så stor grad er preget av mennesker som har veldig høy og lang utdannelse, i så liten grad er en lærende organisasjon i form av å lære av feil som andre har gjort, og være åpne om egne feil. Og her er det behov for å gjøre mye for å endre denne kulturen. Opposisjonen mener at det å få på plass en havarikommisjon
som uavhengig går igjennom de alvorligste hendelsene og lager en analyse av de, vil være ett grep som kan endre kulturen.